samarbeid mellom bachelorutdanningen i rytmisk utøvende musikk, låtskriver og artist ved Institutt for rytmisk musikk på Universitetet i Agder og Kilden konsert- og kulturhus. Vi skal gjøre to konserter. Dette som vi er nå er seniorkilden, og så skal vi gjøre en konsert. Det sier vi, det er ikke jeg som skal gjøre konsert. Men det skal være to konserter, og den andre er i kveld. Vi er veldig glad for det samarbeidet. Det er en samarbeidsavtale som ruller og går, sånn at andreklassinger i det bachelorløpet får muligheten til å spille her en gang hver vår. Og at dere får muligheten til å møte disse unge kunstnerne. Mitt navn er Torunn Eriksen. Jeg er ansatt som førsteamanuensis ved instituttet i sang- og låtskriving, og har hatt den inderlige store gleden av å være kunstnerisk ansvarlig veileder for prosjektet. Sammen med god kollega oppe i mørket der, Askild Holm, som er produsent. Jeg må spørre, trenger verden flere låter? Ja, jeg elsker det svaret. Det høres ut som et retorisk spørsmål dette, altså. Men det som er helt sikkert, eller i hvert fall 99,9% sikkert, er at alle som jobber med låtskriving som kunstnerisk uttrykk, de har stilt seg det spørsmålet mer enn en gang. Og svaret tror jeg varierer ganske mye ettersom om man føler seg på toppen eller i bunnen. Men fra et lærer- og utøverperspektiv, og jeg tror jeg har liksom hele kollegiet med meg i at vi er helt sikre på at svaret er ja. Fordi at det finnes låter, jeg skjønner at jeg og vi alle spør hvorfor det. Det finnes låter for alle ulike smaker til enhver ulike anledning. Alt er gjort før. Og så, mens vi står der og roper ja, det trengs nye låter, så vet vi som jobber med det at svaret er vi må ha historier som reflekterer tida vi lever i. Hele tida. Vi må ha historier som viser oss at det er visse temaer som er like fra 1800-tallet og fram til i dag. De kjærlighetshistoriene som blir fortalt i dag, de ligner på de som ble fortalt for lenge, lenge siden. Og så er det andre perspektiver som hadde vært helt umulig å fortelle om for 200 år siden. For de som vokser opp i dag, de bærer helt andre ting på skuldrene sine. De har et klimaspørsmål de skal finne svar på. De har en teknologisk utvikling som går så fort at jeg er midt i 40-årene og føler at jeg er i ferd med å falle av lasset hver eneste dag, hvis jeg ikke skjerper meg. Så her er det ting som trengs å bli fortalt. Vi trenger alle tenker som kunsten har som rolle og mandat og stille spørsmål om alt det som er rett foran nesa vår, som vi er så vant til at vi ikke ser det, at vi har blitt blinde for det. Og det har som rolle å liksom hjelpe oss å se alt det som ligger midt imellom. Det som er skjult for oss. Når vi, Askild og jeg, satte i gang dette prosjektet for 2023, så ga vi gjengen med unge kunstnere, som dere skal høre i kveld, én føring. Og det er starten på en tittel. Alt imellom. Og den måtte de tygge litt på. Og så brukte de litt tid, og så kom de tilbake til oss, og så sa de, nå har vi en tittel. Og det har blitt tema for kveld. Ser dere? Du aner ikke hvor mye vi har drillet av disse studentene, men dere må ikke si kveld, for det er dag. Skjønner dere at det nå går bra? Alt går bra nå, for nå har jeg gjort det. Vi er yrkesskadet, ikke sant? For vi skjønner ikke noe av konsert klokka 12. Vi gjør dette på kveldstid. Så
Her i mørket i Murtisand kan vi ikke late som om det kveld, men med en klokka tolvs årvåkenhet. Jeg falt jo helt fullstendig ut av mitt eget veldig regisserte innlegg her nå. Nei, det gjør ikke noe. Det er det. Det er bare musikk, alt sammen. Du, vi kom tilbake til oss med det som har blitt konsertens tema. Alt imellom deg og meg. Og jeg syns det er en så varm og nysgjerrig og inkluderende konserttittel. Jeg tenker at den liksom bare åpner opp for at alle har en plass i den, uansett hvor gamle vi er, eller hvor vi er i livet vårt og i livsløpet vårt. Så setter jeg enten langt tilbake, eller langt frem. Vit at konserten, hvis noen lurer på hvorfor det står noen midt foran dere der, det er fordi Kilden, med Lillian Nebstad og gjengen hennes i spissen, filmer hele konserten, og det streames og sendes altså direkte til omsorgssenterne rundt i kommunen. Jeg syns det er en utrolig fin ting. Det er ikke alle som kommer seg på konserten. Ja. Tusen takk for det, Lillian. Åpne opp sansene og ønsk Emilia Steier, Hilde Sofie Aune, Hanna Gravdal, Jonas Anker, og sist, men først, Theodor. Jeg er så redd for å si det feil, og så er det så greit. Lucero, med et fantastisk band i ryggen som blir presentert utover her. Hjertelig, hjertelig velkommen. Thank you.
Tusen takk for velkommen. Mitt navn Theodor Lucero, og låten har hatt meg rett opp. Den har jeg skrevet selv. Den kalt The Moon to Train. Ønsker Hanna Gravdal som neste minutt en hjertelig velkommen. Tusen takk, Theodor. Jeg så heldig at jeg har et sted i Trøndelag som jeg kaller for et hjem. Men så flyttet jeg til Gjøvik i 2 år, så tenkte jeg at men her er jo også hjem. Så flyttet jeg til Kristiansand, og så sier jeg på at her er jo også hjem. Og så har jeg etter hvert skjønt at et hjem, det trenger ikke å være det stedet eller det huset, men et hjem er jo der man har folk. Og et hjem kan forflytte seg i løpet av livet. Så her kommer låta mi, Home. I have this place I belong, a place where I have grown, where all wounds have healed, where we fight and forgive. I have this place I call home. Place I belong, a place where I can let go, lay things behind and clear all the mind. I have this place I call home. And I can no longer see, and the road feels unknown. We'll be right back.
Hallo. Mitt navn Jonas. Og det finnes en plass langt, langt oppe i skogen der det så stille, og det bare natur og helt nydelig. Og midt oppi der så ligger det en hytte som jeg veldig glad i. Og denne hytta var eid av mine besteforeldre, og det der jeg har vokst opp og vært, og det har vært så nydelig. Og det. Så jeg skal spille en sang som på en måte en historie om denne fine plassen. Men så er det en liten redsel inne der, fordi det er nemlig onkelen min som har arvet denne hytta. Så jeg livredd for at han skal gi den videre til noen andre, og ikke meg. Så her kommer The Cabin Song. The sunny light hits the lake and it's so quiet. The mountains high, the eagles flying by, it's so beautiful. And now it's time for me to roll my boat back to land. That's where my cabin stands. And you're alone, and I'm alone. And you're alone. There it is by the river. This is my home, it's where I started growing, so beautiful. And now it's time for me to roll my boat back to land. This is the cabin song. And I really don't wanna see someone take it away from me. This is the cabin song. Tusen takk. Jeg heter Hilde Sofie, og
Da var det en sang som jeg datt ned i huet mitt av en eller annen grunn. Og den hørte jeg faktisk for første gang på vinyl hjemme i kjelleren til mamma og pappa. Og det er ikke mange på min alder som kan si det. Så det var jo egentlig en sånn religiøs, litt sånn rar opplevelse egentlig. Når jeg hørte den låten her, så fikk jeg bare så rare følelser i kroppen på en veldig god måte. Og det er ikke alltid man får det om musikk. Og da hadde jeg så lyst til å synge den til dere i dag. Som dere føler på det samme. Konserten var jo alltid mellom meg og deg, og noen ganger så går man for å ha veldig mye med en annen person til å ikke ha så mye i det hele tatt lenger. Jeg har da skrevet en låt om å la noen man er glad i gå, når man ser at
det er til det beste for dem. Den heter Høye Fyrtårn. Ikke gå. Ikke gå. Ikke gå. Jeg vet du fryser her. Jeg har prøvd å fyre, men det er utbrent her. Dette er vinter ut, lysene langs gatene. Jeg vet hva dette er. Jeg vet du må gå. Thank you.
Tusen takk. Det var da Truxton, en låt som jeg har skrevet selv. Og her kommer Theodor. Neste låt ut en tolkningslåt fra en band som heter Iron Clues. Og jeg vet det fordi det et godt eksempel på hvor lite musikals som skal til for å lage en interessant låt. Og den neste låta skrev om å stå i en situasjon hvor man står nær noen som ikke har det helt greit. Og det å stå på utsida, og man sier kanskje ingenting, men man ser at det har blitt mørkt i øynene. Og litt sånn frustrasjon over å ikke slippe helt inn, for man vil jo så gjerne at den personen skal ha det bra. Så her kommer låta mi, Can You Heal Me?
Thank you.
Neste låt ut, den har jeg skrevet selv, og den handler om det å være redd for å miste noen vi en gang var veldig glad i, til noen andre. Thank you.
skal da tolke en låt av Kaisers Orkestra som heter Bris. Og dette en låt som har betytt mye for meg gjennom oppveksten, for det var noe av det som først traff meg sånn skikkelig. Og det jo en historie om etterkrigstid av en fyr som da har deltatt i en krig, som kommer ut av krigen som en krigshelt. Og det da som skjer alt imellom han og verden videre, det det denne historien da handler om. Bris, bris, puste meg i nakken, det blir kaldt i frakken, og kroppen skriker, kom. Bris, bris, slipp meg fri, skru på sirenen og gi meg var ikke men for. Bris, gi meg rosar i kinnet, ta vekk. Gjennom taket
Neste låt valgte jeg etter jeg fikk høre temaet vi skulle ha alt imellom. Og tenkte litt på, det kan jo være tid mellom noen. If we had a day or two, this time fate would come through. I would show all my cards, stop the game in its path for you. Stykke her fra vi studerer i Kristiansand til hjemme, der familien vår bor. Og det gjelder, det gjelder egentlig alle slåsspillere og bandet, for så vidt. Og jeg kjenner at for hvert år som går siden jeg flyttet hjemmefra, så blir jeg stadig mer glad i den selvstendigheten jeg har fått. Men jeg merker også at jeg blir stadig mer hjemmekjær, og jeg er veldig takknemlig for at jeg alltid skal komme hjem hvis jeg skulle trenge det. Ja, jeg er også veldig takknemlig for alt jeg fikk da jeg vokste opp og bodde hjemme, og som jeg kunne tatt med meg hit til snakk. Og en av de tingene er en låt som pappa pleide å synge for meg da jeg var liten, før jeg skulle sove.
Du skal få en dag i morgen av Alpløsen. Ja, spesielt etter en dårlig dag, så er det et veldig fint budskap å sitte hjemme med, at vi får en dag i morgen. Den har jeg da gjort en tolkning av, og skal spille med Fredrik her. So for en nylig tolkning. Ja. Da har vi dessverre kommet til veis ende for dagen, ikke kvelden. Og hvor er så heldig at jeg får lov til å avslutte hele filmen konserten her med låten jeg har skrevet selv. Og den hadde jeg skrevet sånn der med baktanke at vill jag reflektera över livet på fordi livet startar en plats och det slutar en plats. Och allt emellan det är ju bara valg och vardag och du vet ju egentligen aldrig hur det blir. Ingen är synsk. Och
en låt om alt mellom da og nå. Som heter Then and Now. Somewhere between then and now, I'd like to know what?